Hei, hei alle sammen! I dag så har jeg vært og hentet en pakke på posten, og da er det ganske naturlig at jeg kommer til å filme en pakke i posten-video. Jeg er ganske sikker på at pakken kommer fra Cherry Culture. Jeg bestilte derifra 1. desember, tror jeg det var, da det var sånn type Cyber Monday, sånn som den forrige innkjøpsvideoen min, som jeg hadde fra Jessie's Girl. Det er vel egentlig ikke noe å vente med, så da kommer jeg bare til å åpne den på kamera. Empress, look what I brought for you. Marijuana glisten in the morning dew. She put her lips to my blunt and kiss it. Jeg bestilte 7 produkter, og 6 av de er leppeprodukter. Så da starter jeg med den første som ikke er leppeprodukt. Og det er NYX sin HD Photogenic Concealer. Dette er en grønn concealer, og den brukes hvis du har urenheter eller rødheter som du vil dekke, men du har ikke lyst til å bruke kjempetjukk lag med foundation. Så kan du legge litt grønt over, som da vil korrigere det, og roe ned den rødheten. Er det bare jeg som bruker tennene for å få opp sånne vanskelige produkter? Og det er en svampapplikator. Fargen er den var pigmentert, så det er jo bra. Da trenger du bare lite av produktet. Den er i hvert fall veldig grønn. Den har heller ingen veldig lukt til seg. Så gøy. Da tenker jeg at jeg er nødt til å åpne alle produktene før jeg egentlig viser dem. Så da begynner jeg bare med det. Første leppeproduktet er NYX Macaroon Lippy. Og det her er i fargen Orange Blossom. Og det er en oransje farge. Jeg har ikke kjøpt farger som du egentlig kan bruke så veldig mye ute. Jeg har kjøpt farger som jeg kan leke meg med hjemme. Og muligens til Halloween. Orange Blossom er da en litt oransje farge med en ganske gul undertone. Den er kjempefin, og den er ganske pigmentert faktisk. Og den får tennene til å se bitte litt gul ut, men ikke sånn veldig. Dette var faktisk en veldig morsom farge. Kult. Neste er fargen Blue Velvet. Det er en blå farge. No, she not agree with them policies, so she burn her trees, no apologies, never need. Blue Velvet er i hvert fall en ekstremt pigmentert og myk farge, og den er super å påføre. Og den kjennes faktisk veldig behagelig ut å ha på, selv om fargen kanskje ikke er så normal. Den fargen her hadde faktisk vært litt kult å dra på Rema 1000 og se hvordan folk faktisk reagerer. Den her er jeg faktisk veldig, veldig fornøyd med. Den vil jeg anbefale hvis du er på utkikk etter litt sånn crazy farger. Neste farge er den jeg er aller, aller mest spent på. Det er fargen Pistachio. Det er en sånn type mintgrønn farge. Jeg elsker mintgrønn negler, klær og så videre. Så nå får vi se om jeg liker det på lepper også. On her property, no we never see, so she get her peace and her release when she weeded. Like it when it cure, but she have a pre-prefer when it green and more THC when she see. Altså, pistachio er en superkul farge. Den her må jo alle ha. Den får faktisk tennene til å se ganske hvite ut. Samme som med Blue Velvet, den er kjempebehagelig å ha på. Den er myk og veldig pigmentert. Så jeg er faktisk veldig imponert over disse her til nå. Jeg har en 1. Skal vi se om den imponerer like mye. Siste farge ser du er en svart farge. Og det her er fargen Chambord. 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 Yep. When we go country and we come back in. Den her kommer så til å steine leppene mine. Så det her er da Chambord. Svart får leppen til å se hvit ut, så det er jo en selvfølge. Den var også ganske pigmentert, den var litt tørrere enn de andre, men fortsatt en drøm å ta på. Jeg er helt imponert over alle de her macaron-lippene til NYX. Og jeg synes at hvis du er nysgjerrig på litt farger, og du har litt lyst til å prøve litt sånn crazy farger, så vil jeg absolutt egentlig anbefale
alle sammen, men selvsagt Blue Velvet og Pistachio aller, aller mest. Jeg har en to leppeprodukter som jeg fort skal gå gjennom. Jeg ser at batteriet mitt snart er tomt, så da må jeg være litt kjapp. Neste er igjen fra NYX. Alt her er fra NYX. Og det her er da NYX sin Butter Lipstick i fargen Pops. Det her var akkurat det jeg fant av meg. Nå ser jeg at den svarte leppestiften har stedet bittelitt, så den ser litt sånn der flekket ut. Og det her er en nydelig, nydelig nøytral farge som jeg tror jeg kommer til å ha masse bruk for. Det var akkurat det jeg hadde lyst på. Det her er jo også en butter lipstick. Sa jeg gloss? Mente lipstick. Så den går på, den er kjempemyk. Jeg har hørt at mye av de lyse fargene ikke er gode. Dette er i hvert fall en av de som er gode og myke på leppene. Så den her er absolutt en stor tommel opp fra meg. Sist fra NYX er en soft matte lip cream. Jeg har tre andre som jeg er litt sånn halvveis fornøyd med. Men jeg gir ikke opp. Jeg har så lyst til å finne den perfekte soft matte lip cream. De lukter så godt, og de er pigmenterte, og de varer lenge, og de er matte. Så de er jo basically perfekte. Det gjelder bare å finne den rette fargen. Dette er i hvert fall i Tokyo. Tokyo er i hvert fall en veldig søt babyrosa farge, så det her var jeg faktisk ganske fornøyd med i forhold til noen av de andre jeg har. Igjen, de lukter helt himmelsk, og de er veldig myke på, og om en bitteliten stund nå så tørker den helt matt, og den sitter veldig godt. Så det var hele innkjøpsvideoen jeg hadde, et par produkter fra NYX. Det blir litt annerledes når jeg har svarte, oransje, blå og pistasjefargede leppeprodukter å vise. Da håper jeg du likte videoen. Gi den gjerne en tommel opp hvis du gjorde det, og abonner på kanalen min under her, så ses vi veldig snart. Ha det bra! Sånn som den forrige. Oh my god! Er du så seriøs? Så mye tørking. Kom igjen. Alt er jo søren meg for særlig, jo. IQ-test. 4 andre. Nei, det har jeg ikke. Bra, Lena. Bra! Ja, du filmer den, jo. Ripp leppestifter.